Hei, jeg heter Marianne Fehn, og jeg er rådgiver i Foreldreutvalg for barnehage, FUB. Foreldreutvalg for barnehage ønsker seg et godt foreldresamarbeid i alle barnehagene i Norge. Derfor så har vi laget dette foredraget som du nå kan følge. Foreldresamarbeid er viktig i barnehagen for å legge til rette for et godt barnehagetilbud. Gjennom denne økta så skal vi gjennom følgende. Vi skal se litt på barnehageloven og rammeplan i forhold til foreldresamarbeid. Vi skal se på foreldresamarbeid til det beste for barnet. Mangfold i foreldregruppa, og hvordan skal alle foreldrene få lov til å medvirke. Vi i FUB får mange henvendelser om utfordrende foreldresamarbeid. Disse skal vi dele med dere. Foreldresamarbeid på ulike nivå. Vi skal se på leders ansvar i foreldresamarbeidet. Og helt til slutt så skal vi innom tips til hvordan få til det gode samarbeidet som du kan bruke i din barnehage. Samarbeid er en forutsetning for kvalitet i barnehagen. Vi i Foreldreutvalget FUB, vi vet at det med å ha høy kvalitet på foreldresamarbeidet, det gir høy kvalitet på det barnehagetilbudet dere tilbyr barna. Det er du som ansatt som har det profesjonelle ansvaret for å legge til rette for et godt foreldresamarbeid. Både du som barnehage og hver og en av dere ansatte. Vi vet at det kan være utfordrende å samarbeide med alle foreldrene. Men uansett om det er lett eller utfordrende, så er det du som skal legge til rette for at foreldresamarbeidet og medvirkning blir en mulighet for alle foreldre. Før vi går videre, så ønsker jeg å utfordre dere med et tankeeksperiment. Jeg ønsker å utfordre hver og en av dere på deres holdninger og verdier til foreldresamarbeid. For hva er det du ønsker deg ut av foreldresamarbeidet i din barnehage? Hva krever det av deg som ansatt i barnehagen? Og hvem er ansvarlig for at det er god sammenheng her? Disse spørsmålene håper jeg du tar med deg gjennom hele foredraget. Når man skal jobbe i barnehagen, så er det viktig å kjenne til lovverket. Både barnehageloven og rammeplan for barnehagen sier noe om hvordan foreldresamarbeidet i barnehagen skal fungere. Og det er enkelt å lese gjennom. Men er det like enkelt å forstå og like enkelt å vite hvordan skal vi få lovverket ut i praksis når vi står i utfordrende situasjoner sammen med foreldrene? Hva betyr da lovverket i våres hverdag? I barnehageloven så er det spesifisert hva foreldresamarbeidet er. I paragraf 1 står det: Barnehagen skal i samarbeid og forståelse med hjemmet ivareta barnas behov for omsorg og lek, fremme læring og danning som grunnlag for allsidig utvikling. I paragraf 2, barnehagens innhold. Med utgangspunkt i rammeplan for barnehagen skal samarbeidsutvalget for hver barnehage fastsette en årsplan for den pedagogiske virksomheten. Paragraf 4, foreldreråd og samarbeidsutvalg. For å sikre samarbeid med barnets hjem skal hver barnehage ha et foreldreråd og et samarbeidsutvalg. Da ønsker jeg å utfordre dere på hvordan er det i din barnehage. I paragraf 1 så står det: Barnehagen skal i samarbeid og forståelse med hjemmet ivareta barns behov for omsorg og lek. Gjør dere det i din barnehage? Hvordan ser det ut da når dere ivaretar denne paragrafen? Hvordan ser det ut i praksis når dere samarbeider med foreldrene? Er det god dialog? Er det samarbeid? Eller er det du i barnehagen som bare gir foreldrene råd? Tenk gjennom hvordan er det hos dere. I rammeplan for barnehagen så er det et eget kapittel. Kapittel 5 i rammeplan handler om samarbeid mellom hjem og barnehage. Barnehagen skal i samarbeid og forståelse med hjemmet ivareta barns behov for omsorg, lek og læring. Her kommer det samme igjen. Derfor så betyr det at dette er en viktig lov
som gjelder for alle barnehager. Barnehagen skal ivareta foreldrenes rett til medvirkning og arbeide i nært samarbeid og forståelse med foreldrene. Samarbeid mellom hjem og barnehage skal alltid ha barnets beste som mål. Foreldre og barnets personale har et felles ansvar for barns trivsel og utvikling. Og for deg som ansatt i barnehagen så er det viktig å kjenne til dette lovverket. Videre i rammeplan så er det et kapittel 6. Her kommer det også tydelig fram hvordan foreldrene skal involveres i arbeidet. Barnehagen skal i samarbeid med foreldrene legge til rette for at barnet får en trygg og god start i barnehagen. Når det gjelder overganger innad i barnehagen, det vil si når man bytter avdeling for eksempel, overganger skjer også innad i barnehagen. Personalet skal sørge for at barn og foreldre får tid og rom til å bli kjent med barna, personalet, når de bytter avdeling. Overganger mellom barnehage og skole. Barnehagen skal i samarbeid med foreldre og skole legge til rette for at barna kan få en trygg og god overgang fra barnehage til skole, og eventuelt skolefritidsordning. Og her er det jo viktig å tenke. Hvis man ser på første punktet i kapittel 6, barnehagen skal i samarbeid med foreldrene legge til rette for at barnet blir trygt. Hvordan er det i din barnehage? Har dere gode samtaler og rutiner for at foreldrene kan involveres, eller har dere en rutine som alle familier og barn må forholde seg til? Vi i FUB vi får en del rådgivninger på tilvenning i barnehagen, der foreldre har ett ønske, og barnehagen har en rutine. Så hvis jeg som forelder ønsker at mitt barn skal ha lengre tilvenning enn 3 dager, så handler det om at barnehagen må gå i dialog med foreldrene. Hva er det mulig å få til her? Vi kan ikke bare møte foreldrene med at nei, sånn er det her. Da har vi glemt det som står i barnehagen, rammeplan for barnehager, at vi skal ha et samarbeid. Det er ikke sikkert at alle mulige tilvenninger lar seg gjøre. Men det å snakke sammen og gå i dialog og finne den beste løsningen for hver enkelt familie, og hva dere i barnehagen har mulighet til å legge til rette for, da har man et godt samarbeid. Foreldresamarbeid det er på ulike nivåer i barnehagen. Og det vi skal se på først, det er foreldresamarbeid på individnivå. Og det handler om foreldresamarbeid med hver enkelt forelder. Et godt foreldresamarbeid er jo nå lovfestet i barnehageloven og rammeplan som vi har vært inne på. Men allikevel så er det mange foreldre som opplever samarbeidet med barnehagen som vanskelig. Og det er også mange barnehager som opplever foreldrene som både utfordrende og vanskelig å samarbeide med. Men det er vi i barnehagen, det er du og din barnehage som er det profesjonelle parten i samarbeidet. Det er dere som må legge til rette til. Det er dere som skal møte ulike typer foreldre, slik at alle får muligheten til å medvirke. Det er jo, for å kunne ha en god medvirkning i barnehagen sammen med foreldrene, så handler det om å bygge relasjoner. Og det er jo en god mulighet i barnehagen. Dere møter foreldrene både ved levering og henting, og i disse 2 situasjonene så er det god mulighet til å bygge trygghet og tillit hos foreldrene. Når foreldrene opplever at de kan stole på oss i barnehagen, at de får god informasjon, at vi er der når de spør om ting, dette er med på å bygge grunnfundamentet for det gode samarbeidet med hver enkelt forelder. Men for å få til dette samarbeidet så må jo vi i barnehagen være bevisst våre holdninger og verdier. For det er nemlig sånn at våre holdninger og verdier gjenspeiler hvordan vi møter hver enkelt forelder, både i garderoben og når vi har samtaler med dem. Forskning viser at vi har bedre kontakt med de foreldrene som er mest like oss selv. Men hva med de da foreldrene som har andre holdninger og verdier enn hva vi selv har? Hvordan møter vi de? Dette er jo et spørsmål dere i barnehagen må diskutere og drøfte. Møter vi foreldrene likt i vår barnehage? Når vi møter foreldrene ulikt, så handler det jo også om at dette gjenspeiler den kontakten vi får med barna. Forskning viser også at
Når vi har et godt foreldresamarbeid, så har vi også bedre relasjoner med de ungene vi har på avdelingen. Og det er viktig at alle barn får den muligheten til å ha god relasjon med alle ansatte i barnehagen. Da må vi også ha god relasjon med hver enkelt forelder. Dette har stor betydning for å kunne gi barna god omsorg, god læring og utvikling når de er i barnehagen. Og det er du som ansatt som har ansvaret for å bygge gode relasjoner med foreldrene. Barnet i sentrum. Det vil si at for alt foreldresamarbeid så skal barnet være hovedpunktet. I barnekonvensjonen så står det tydelig at alle avgjørelser vi tar skal være til det beste for barnet, og det gjelder også når du samarbeider med foreldrene. Hvis det er utfordrende foreldresamarbeid, så er det du som skal ta ansvar for å prøve å få det foreldresamarbeidet til å bli bedre. Og dette ønsker vi å gjøre fordi barnet skal være i sentrum. Vi ønsker at barnet skal få gode hverdager. Da må foreldresamarbeidet også være godt. Som jeg var inne på tidligere, så handler det om å bygge tillit og trygghet. Og for å bygge tillit og trygghet så handler det om å møte foreldrene i garderoben på en god måte. Hvordan skal du snakke med foreldrene når du møter dem? Dette kan være ulikt fra forelder til forelder, men dette bør dere i barnehagen snakke om, slik at hver og en forelder blir møtt på en måte som kan bygge tillit hos hver enkelt. Cirka 96% av alle barn i Norge går i barnehage. Så barna i barnehagen, det gjenspiller mangfoldet i samfunnet vårt. Når barna gjenspeiler samfunnet, så gjør også foreldrene dette. Derfor så er det viktig at du vet om forskningen som sier noe om at vi møter foreldre ulikt. Vi møter foreldre ulikt i forhold til hvilke holdninger og verdier vi bygger inn i samarbeidet. Det er mye lettere for meg som ansatt i barnehagen å møte de foreldrene som er like meg selv. Men alle foreldre skal jo få muligheten til å få et godt foreldresamarbeid. Derfor er det viktig at vi reflekterer rundt hvordan vi møter foreldrene i garderoben ved hentesituasjon. Hvordan involverer vi foreldrene i foreldresamtalene? Har alle en muligheten til å delta? Det er jo spørsmål dere må stille dere. Mangfold av foreldrene er ikke bare ulike holdninger og verdier, men jeg ønsker også å vise dere en modell som viser noe om ulike typer foreldre, om hva de forventer av barnehagen. Dette kan også gjøre det utfordrende for barnehagen å møte ulike typer foreldre. Hvis dere ser på denne modellen, så kan man kategorisere foreldrene i 5 ulike typer. Hvis man ser helt til venstre på modellen, så er dette foreldre som tenker at man kjøper en tjeneste i barnehagen. Her tenker vi at her ønsker foreldrene å få betalt for de tjenestene de kjøper. Her er de kravstore, de tenker på sitt barn, de er ikke opptatt av gruppa. Her er det mer krav og ønsker enn å få til et samarbeid. Hvis vi har den gruppa i midten som heter foreldre som dialogpartnere, her er det foreldre som kan stille barnehagen kritiske spørsmål. De ønsker å få tilbakemeldinger. Her er det gode dialogpartnere i denne foreldregruppa. De er opptatt av samarbeidet og tenker også på helheten i barnegruppa. Helt til høyre så har vi foreldre som er rådsøkere, og noen ganger så kan vi også nesten oppleve foreldre som klienter. Her er det foreldre som ofte trenger god støtte og veiledning. Noen trenger kanskje veiledning og råd mer enn vi hadde tenkt. Men vi som ansatte i barnehagen, vi er de profesjonelle. Vi skal møte alle typer foreldre. Derfor så er det viktig at vi legger til rette for godt samarbeid med alle de ulike foreldretypene. Dette vil gagne barnet som er på din avdeling, slik at det barnet får god omsorg, læring og utvikling. Nå har vi vært inne på dette med holdninger og verdier og hvordan vi skal møte foreldrene i vår barnehage. Men jeg har lyst til å stille dere noen utfordrende spørsmål. Møter du foreldrene ulikt på din avdeling og i din barnehage? Hva er grunnen til det?
Har du noen tanker rundt hvordan dine holdninger og verdier påvirker foreldresamarbeidet i din hverdag? Foreldre får ofte beskjed om å snakke opp barnehagen. Hvordan snakker du som ansatt i barnehagen om hjemmet og foreldrene? Hvordan jobber din barnehage med sitt verdigrunnlag i forhold til foreldresamarbeid? Har dere på din arbeidsplass felles verdigrunnlag for foreldresamarbeid? Vi i FUB, vi får ca. 300 rådgivninger i året. Og på topp 3-lista av rådgivninger vi får, så handler det om utfordrende foreldresamarbeid rundt omkring i barnehager i Norge. Det foreldrene sier når de tar kontakt med oss, og som de synes er utfordrende, det er at foreldrene opplever å ikke bli lyttet til eller hørt til når foreldrene kommer med innspill på hvordan de ønsker tilvenning i barnehagen av sitt barn. Dette eksempelet tok jeg jo litt tidligere, men hvordan er det hos dere? Foreldre blir ikke rådspurt når barnet skal overflyttes fra en avdeling til en annen. Her er det mange foreldrene som opplever at samarbeidet blir vanskelig. Et eksempel der var en mamma som tok kontakt. Hun fortalte at når hun leverte sin lille gutt i barnehagen denne dagen, så fikk hun beskjed om at i løpet av 14 dager så skulle barnet hennes begynne på stor avdeling. Denne mammaen hadde ikke blitt involvert tidligere. Hun hadde ikke vært på en samtale med hverken styrer eller med pedagogisk leder. Hun fikk beskjed i garderoben når hun leverte barnet sitt. Denne mammaen ble veldig bekymret og lurte på hvordan skal dette gå. Mitt barn har veldig dårlig språkutvikling, hvordan skal det nå fungere på en storbarnsavdeling med flere barn og færre voksne? Får barnet mitt det trenger da? Hvordan skal tilvenning til den nye avdelingen være? Og et spørsmål jeg ønsker å stille dere. Hva var det som sto i barnehageloven og rammeplan for barnehager? Hvordan skulle man involvere foreldrene i overganger? Glemmer man lovverket når man skal jobbe ute med praktisk arbeidet? Hvordan er det i din barnehage? Holder man lovverket høyt på hvordan man skal ha foreldresamarbeidet når det er praktiske saker? Foreldre blir oppfattet som brysomme når de etterspør eller stiller kritiske spørsmål. Har vi en god dialog i vår barnehage der det er rom for å være kritiske? Eller hvis jeg som forelder kommer til dere og sier jeg lurte litt på, har dere gode rutiner rundt dette i mobbesaker? Eller hvordan jobber dere forebyggende for dette? Og hvis dere da ikke har slike lover eller har slik handlingsplan, hvordan møter dere foreldrene da? Tar dere imot innspillene og lytter og anerkjenner spørsmålene og gir en tilbakemelding? Eller er det tydelige tilbakemelding på at dette er noe du som forelder ikke trenger å spørre om? Det viktigste for oss i FUB, det er jo at det er et godt samarbeid, der vi husker på lovverket, der vi involverer alle foreldrene, og der vi går i dialog. Mye kan ordnes med god dialog mellom barnehage og hjem. Et samfunn som setter pris på sine barn, må ta godt vare på deres foreldre. Mange foreldre i dag synes det kan være utfordrende å være foreldre. Det er mye å tenke på. Det er mange krav som stilles i samfunnet vårt. Og for at barna skal kunne ha gode foreldre, så må vi i barnehagen kunne trygge de. Trygge de at de er gode foreldre i sin rolle for sitt barn. Gi de god informasjon om at barna har god utvikling, slik at foreldrene også slapper av og gir dere i barnehagen ansvaret for å passe på barnet når det er der. Foreldre er de viktigste personene i barnas liv, og en betydningsfull samarbeidspartner for barnehagen. Vi i barnehagen, vi kjenner barnet i barnehagen. Foreldrene kjenner barnet sitt hjemme. Og for å kunne få en god oversikt over hvordan barnet har det, og for å kunne legge til rette for barnet på best mulig måte, så må foreldrene snakke sammen. Det er ikke sikkert vi i barnehagen opplever barnet likt som hjemme, eller motsatt. Da er det viktig at vi i barnehagen får informasjon om at det barnet forteller hjemme,
ulike situasjoner barnet er i, som er gode eller som er utfordrende, slik at vi kan legge til rette for det beste for barnet når det er i barnehagen. Nå har jeg vært inne på foreldresamarbeid på individnivå, men dere i barnehagen, det skal jo også forholde dere til foreldrene som en gruppe. Og da er det viktig at du også, hvilke holdninger har vi til foreldrene i vår barnehage som gruppe? Er det positivt at foreldrene kan være med og si noe hos oss, eller er det bare brysomt? Barnehageloven og rammeplan sier jo tydelig at foreldrene skal være med og medvirke. Ofte så kan det være kunnskap rundt dette her med samarbeid på gruppenivå, som man trenger mer av for å kunne legge til rette for det beste samarbeidet. Jeg skal vise dere litt om de ulike rådsorganene i barnehagen. I barnehageloven så står det tydelig om foreldreråd og samarbeidsutvalg. Dere skal ha et foreldreråd og et samarbeidsutvalg. Og her skal det være samarbeid mellom barnehage og hjem på gruppenivå. I mange barnehager så er det ulike rådsorgan, som foreldreråd, samarbeidsutvalg. Men hva gjør egentlig de ulike rådsorganene? Her ser dere foreldrerådet. Og det er alle foreldrene i barnehagen. Og det er lovfestet i barnehageloven i paragraf 4. Hva foreldrerådet skal gjøre? Jo, de skal velge representanter til SU, og de skal være foreldrenes stemme inn til barnehagen. Dette er alle foreldrene i barnehagen. Vi oppfordrer jo til at barnehagen skal ha vedtekter for foreldrerådet. Når det gjelder hva barnehagen skal gjøre, så skal de legge til rette for at dette foreldrerådet vet hva de skal gjøre, og hvis det er vedtekter, så skal styret legge til rette for at alle foreldrene kjenner til vedtektene for rådsorganet. Alle barnehager skal også ha et samarbeidsutvalg og SU. Og i samarbeidsutvalget så er det ansatte og foreldre og eier. Samarbeidsutvalget i barnehagen det er lovfestet i barnehageloven paragraf 4. Og her skal det skje samarbeid. Her skal foreldre og ansatte kunne gå god dialog med hverandre. Og for å få til dette så må barnehagen også ha noen holdninger og verdier som sier at foreldrestemmen inn i barnehagens arbeid er viktig. I en barnehage så er det du som leder som har ansvaret for å legge til rette for det beste foreldresamarbeidet i din barnehage. Men hva er det egentlig du som leder har ansvar for? Jo, du har ansvar for å legge til rette for planer og rutiner for samarbeidet med foreldrene. Dere må avklare hvilket ambisjonsnivå barnehagen skal ha med foreldrene. Og dette må dere jo gjøre i dialog med foreldrene. Hva ønsker dere? Hvor ofte ønsker dere foreldrerådsmøter? Hvor ofte ønsker dere å ha samarbeidsmøter? Og hva skal vi samarbeide om? Dette her må dere avklare sammen. Hvilke verdier skal prege samarbeidet? Hvordan møter vi foreldre og barna? Forskjellsbehandling. Hvordan sikrer dere at alle blir sett og hørt? Styrer kan bidra til felles standarder i barnehagen og hva som er akseptabel adferd. For eksempel, hvordan møte barn og foreldre? Dette påvirker barnehagens samarbeidsklima, og det er du som må ta ansvar for det. Ansatte som opptrer kollektivt krever en samordnet innsats. Her er det du som leder som må gå foran som et godt eksempel. Det gir trygghet at barn og foreldre kan forvente det samme relasjonene fra alle ansatte. Det er viktig at foreldrene møter personale som har like holdninger og verdier på alle avdelingene i barnehagen. Å ha et system som sikrer at personalet bryr seg om alle foreldrene og barna. Å ha struktur hvor foreldrene deltar både i planlegging og evaluering. Det handler også om å gjennomføre brukerundersøkelser og oppfølging. Her er det mange ting som du som leder har ansvar for. Men diskuter med foreldrene i din barnehage og diskuter med din personalgruppe. Hvordan ønsker vi å ha det hos oss? Dette gjør dere i fellesskap. Men det er du som leder som tar ansvar for å sette i gang arbeidet. Hvordan få til et godt foreldresamarbeid?
Det vi i FUB setter aller høyest, det handler jo om å avklare forventninger. Ofte så blir det utfordrende foreldresamarbeid når forventningene er uklare, og man forventer ulikt av hverandre. Snakk om hvordan dere vil ha det sammen. Bruk personalmøter, bruk foreldremøter. Hvordan ønsker vi i denne barnehagen at vi skal samarbeide godt? Hva fungerer bra slik det er i dag, og hva må vi jobbe videre med? Gjøre kjent for alle foreldrene hva et foreldremøte er. Det er ikke så lett for meg som forelder å komme på et foreldremøte hvis ikke jeg vet hva vi skal gjøre der. Betyr det at jeg skal si noe? Betyr det at vi skal diskutere noe? Får jeg informasjon? Kan jeg bli kjent med andre foreldre? Og hva ønsker barnehagen at foreldrene skal gjøre på et foreldremøte? Dette med foreldresamtaler er også viktig for foreldrene å vite noen ting om for å kunne føle seg trygge på å komme og ha dialog med dere i barnehagen. Og det å gjøre foreldrene kjent med foreldreråd og samarbeidsutvalget. Jo mer kjent og trygge foreldrene er på hva dette arbeidet innebærer, jo lettere blir det. Vi vet jo også det at det kan også være ansatte som lurer på hvordan skal vi egentlig få til det gode samarbeidet i foreldreråd og samarbeidsutvalget. Hva diskuterer vi? Hva skal vi gjøre sammen? Og hvordan får vi til et reelt samarbeid? Diskuter og finn ut av dette sammen. Det med å diskutere dilemmaer også kan være nyttig. Blant annet, hvordan ønsker vi å ha det når vi leverer i barnehagen? Hva er det foreldrene ønsker seg, og hva er det barnehagen har muligheten til å tilby? Uansett tema så oppfordrer vi dere til å snakke sammen med foreldrene. Det kan være ulikt fra barnehage til barnehage hva man ønsker seg av foreldresamarbeid, og hva man tenker er godt. Vår oppfordring er, gå i dialog og finn gode løsninger sammen. Man kan jo lure på hva foreldrene ønsker å involvere seg i. Det er ikke alltid like lett å vite hvilke tema de er opptatt av. Men vi i Foreldreutvalg for barnehage, vi hadde en foreldreundersøkelse i 2019. Og her spurte vi, hva ønsker du som forelder å medvirke på i din barnehage? Og det som er på topp 3 på denne undersøkelsen, det er mobbing eller mistrivsel i barnehagen. Her ønsker foreldrene å medvirke. Hvis dette blir et tema i din barnehage som dere tenker at dere har lyst til å jobbe mer med, så vil jeg absolutt anbefale dere å se på en nettside som heter dialogmodellen.no. Det er en nasjonal og gratis nettside som tilbyr god informasjon om hvordan dere kan legge til rette for god dialog mellom ansatte og foreldrene rundt dette med å forebygge mobbing i barnehagen. På plass nummer 2 så kommer kvalitet i barnehagen, og på plass nummer 3 så kommer dette med mattilbud. Om dette er de temaene som er viktige for din barnehage, det kan dere spørre foreldrene om. Dette er en nasjonal undersøkelse som viser hva foreldrene i hele Norge ønsker å sette på agendaen. Ja, på dette bildet så ser dere en trøtt gjeng med foreldre. Foreldremøter i barnehagen er en viktig arena for å treffe foreldrene, og for å få et godt samarbeid mellom barnehage og hjem. Og også et sted der foreldrene kan møte andre foreldre for å bygge gode relasjoner. Men for å få til et godt foreldremøte, så må man også bruke god tid på å planlegge og legge til rette. På dette bildet så ser det ut som en trøtt gjeng med foreldre, som ikke opplever akkurat foreldremøtet som et godt sted å være. Vi håper jo at foreldremøtet kan bli en arena for god diskusjon og godt samarbeid. Da handler det om hva er det barnehagen bringer inn på foreldremøtet, og hvordan organiserer dere? Legger dere opp til god dialog, mulighet for innspill og diskusjoner, eller er det ren informasjon? Legg til rette for gode saker som foreldrene engasjerer seg om. Legg til rette for diskusjon, og ha med samarbeidsutvalget på å planlegge foreldremøtene. Hvordan vi involverer foreldrene på foreldremøter handler jo også om hvilke holdninger og verdier vi har til foreldre. Tenker vi at foreldre er gode ressurser for barnehagen? Da kan det hende at vi legger til rette på en måte som skaper god dialog
og et samarbeid mellom personalet og foreldrene. Hvis vi tenker at foreldrene ikke er en ressurs for barnehagen, og at de bare skal møte opp for å få gjennomført det som står i lovverket, hvordan legger vi da til rette for foreldrene? Kommer de da? Nå som vi har sett på hva foreldrene engasjerer seg om, så er det viktig at det foreldrene er engasjert i, bringes inn på foreldremøter. På denne måten så er det mulig å få til et godt foreldresamarbeid på foreldremøtene. På denne bildet her så ser det ut som en trøtt gjeng som ikke opplever foreldremøtet som veldig nyttig. Hvordan er det i din barnehage? Og hva bringer dere inn på foreldremøtene? Har dere godt oppmøte, eller er det få som kommer? Hva tror du grunnen er til det? Vi i FUB oppfordrer jo til å bringe inn saker på foreldremøtene som legger til rette for god diskusjon mellom ansatte og foreldre. God dialog gir engasjement, og godt foreldresamarbeid gir god kvalitet i barnehagen. Så gå i dialog med foreldrene også på SU-møtet, slik at dere sammen kan finne de gode temaene dere ønsker å bringe inn på foreldremøtene. Engasjer foreldrene. Dette vil skape gode møter og et godt oppmøte. Nå nærmer vi oss slutten på foredraget, og jeg ønsker å utfordre deg med et nytt tankeeksperiment. For hva tenker du nå? Hva ønsker du deg ut av foreldresamarbeidet i barnehagen? Hva krever det av deg som ansatt i barnehagen? Hvem er ansvarlig for at det er en god sammenheng her? Har det endret seg gjennom dette foredraget? Vi i FUB vi er jo opptatt av det gode foreldresamarbeidet, og hvis du ønsker mer informasjon eller har lyst til å diskutere hvordan få til det gode samarbeidet i din barnehage, så er vi her for deg. Det er bare å ta kontakt på telefon eller mail, så skal vi bidra. Men vi i FUB har også andre ting du kan se på. Vi kan tilby råd og veiledning, både for deg som barnehage og for foreldrene i barnehagen din. Dere kan henvise foreldrene til oss. Vi kan bruke FUB sitt materiell. Det vil dere finne på vår hjemmeside. På vår hjemmeside så er det også mange gode artikler og ofte stilte spørsmål i forhold til foreldresamarbeid. Så vi i FUB vi ønsker deg og din barnehage lykke til med det gode foreldresamarbeidet i din barnehage.